Velkommen til Vivis webbkurser. I dag skal jeg berette litt om noe ting som heter SVG, og det er Scalable Vector Graphics, vilket er egentlig liknande Studio 3-filer, altså det er skärfiler, fast det er en annen filtyp, kan man si. Studio kan jo normalt sett bare gjøre Studio 3-filer. Du ser det står Studio 3 her nede. Alle de filer du spar, de kalles noe med Studio 3, som er Silhouettes egne filformat. Men så om du har Basic Edition av Studio, det her er gratisversjonen som du får i början, så kan du bare åpne Studio 3-filer eller foton. Du kan åpne olika typer av bilder, kan du gjøre, men ingen andre typer av skärfiler enn Studio 3. Om du kjøper til Designer Edition eller Business Edition, så kan du åpne flere olika typer av filer. Og da kan man bland annat åpne noe som er ritat i Illustrator, som jeg har her. Så om jeg nå skulle rita noe her, litt langt opp der. Og så bare gjør vi med litt olika figurer her. Bare for å ta noen ting. Det her kan jo være hvilke figurer som helst. Det kan være tekster, og det kan være figurer. Det kan være precis som hvilke skärfiler som helst som du har i studio. Og så tar jeg her, og så sparer jeg det som SVG. Egentlig så er Adobe Illustrators format noe som heter AI. Sen kan man velge at man vil spare den som en PDF eller EPS eller litt olika greier. Men om jeg velger den som SVG her, så kommer filen hete noe .svg. Som jeg kaller den bare for figuren. Test, sier vi der da. Eller jeg kan kalle den for SVG. Så sparer jeg den. Og så kan jeg gå nå til Studio, og så kan jeg åpne den her. Vi ser, der kom den, litt et steg, men jeg kaller det for figurer SVG. Og da ser du at den har fått, det her SVG-tillegget, jeg fikk den for at jeg sparer den som en SVG, og ikke for at jeg kaller den for SVG. Ok, vi får se om man kan åpne den. Så, nå er det her ferdige skärfiler. Jeg skal ta høyreklikke på den og ta ungroup. Så når jeg dobbeltklikker på den her nå, så kommer alle punkter og linjer fram her. Ja. Ups. Så det her er nå precis som vanlige skärfiler som du har gjort i studio. Eller kjøpt fra Silhouette Store, eller hva som helst. Så går jeg nå hit og trykker på cut. Så ser du at det her er sånn som kommer skjæres ut. Designer og Business Edition kan even åpne andre filtyper, mange andre sorter, even de som er AI-format, altså direkte fra Illustrator, og enda flere også. Og det som er at om du vil kjøpe filer, om du ikke ritar selv, utan du vil kjøpe filer, så er du ganske begrenset til just Silhouette Store, om du bare har Basic Edition. Om du har Designer eller Business Edition og kan åpne SVG-filer, så åpner det seg en veldig mye større värld, kan man si. Da har du masser med sider på internett der man kan kjøpe ferdige SVG-filer. Blant annet den her som heter SVG Cuts. Du har Laura Whitlock. Hun er en designer som gjør filer til Silhouette Store, blant annet. Og så har du SVG Attic. Har også veldig mye fint. Og så har man The Hungry JPEG, som har både fonter og bilder og skärfiler og litt alt mulig. Så her finnes det jo også, og alt det her er jo også litt olika. Du ser her står det at man kan få den i SVG, DXF, som også Studio kan åpne, EPS og PNG. Alt det her kan Studio, alle disse olika kan Studio åpne. Om du har betalversjonen av Studio. Så
Och det finns ju naturligtvis massa gratisfiler också, SVG-filer att hämta på nätet. Om du googlar så kan du nog hitta det. Och på varje sån här sida så finns det ju massa olika kategorier. Jag har även Lori Whitlock här, ser du. Massa olika typer av kategorier. Och även här finns det ju mängder med olika kategorier och det finns flera sidor med varje här har du 3 sidor med sådana här färdigpaket. Just på den här SVG Cuts så tror jag det är bara sån här paket, alltså sån här kit. Du köper flera filer samtidigt, till exempel 3 lådor eller ja, allt du ser på bilden i stort sett är med i den här om du köper. Och på det andra här så kan du köpa med en och en fil. En och en design. Du köper den masken eller det kortet och så vidare. Men världen blir väldigt, väldigt mycket större om man säger så. Men kan öppna till exempel SVG-filer. Och det fungerar precis på samma sätt som vanlig skärfil du köper i Silhouette Store eller någonting du ritar själv här. Men om jag spar den här nu, när den väl är öppnad i Studio så får den en Studio 3-händelse här nere. Så sparar jag den här till biblioteket nu till exempel. Ska vi se, jag kan ta bort där det står SVG. Om jag bara kallar den här figuren nu och sparar den så kommer den att bli en Studio 3-fil. Ser du här. Den kommer alltså, det går inte att spara där som SVG eller någonting. Så när man har någonting i Studio som man sparar så kommer man bara spara det som Studio 3 och ingenting annat. Oavsett vad det hette innan du öppnade det här. Så går det bara att spara som Studio 3. Eller som en PDF går det att spara i för sig också. Så det är lite om SVG-filer. Det fungerar alltså precis som vilka skärfiler som helst. Som Studios egna. Eller Silhouettes egna filer. Okej? Ha det gott!